Hallo i luken, og velkommen tilbake til Mass Effect, ny episode av Mass Effect. I denne episoden skal vi dra til planeten Vermeier, og slå sammen med Salarian-teamet, som de har funnet noe interessant på den planeten. Så det er dit vi skal. Transmission coming in, Commander. I think you're gonna want to hear this one. Greetings, Commander Shepard. I represent a party interested in obtaining information on Cerberus activities. If you know something about Cerberus, you'd better tell me. I suspect I know less about Cerberus than you do. I'm merely an agent for the Shadow Broker. You see, Admiral Kahoku contacted my employer looking for information on the location of any Cerberus facilities. We provided that information on the promise that he would turn over copies of all files gathered from the Cerberus systems to us. You must have some connection to Cerberus. How else could you tell Kahoku where to find them? Information is our business, Commander. Through our contacts, we were able to determine that the Cerberus group was active in the Voyager cluster. Unfortunately, that was all we were able to find out. That is why we are so interested in acquiring copies of the files from you. Your deal died with Kahoku. Why should I help you? The Alliance is just going to file this information away in some archive. No secret stays hidden forever. Eventually, someone somewhere will deliver it into our hands. Might as well be you. Transmit the files to us, and you will be well compensated. My loyalty is to the Alliance, not the Shadow Broker. That is unfortunate, Commander. My employer will remember this the next time you need something from us. Jeg aner ikke hvem han er, hvis han jobber for Shadow Broker eller for Cerberus. Jeg stoler ikke på ham, så jeg sendte ikke noe av dataene. Jeg sendte ikke noe av dataene til dem, til ham. Ok, anyways, vi er videre nå til Vermeier i Sentry Omega Cluster og til Hawk-systemet. Skal vi se, der borte er Vermeier. Jeg skal få ta tid på de andre planetene. Her har vi Jafar. Nei. Nemata. Ikke noe interessant. Her har vi Kloroplon. Ikke noe interessant, nei. Her er det siste da. Her har vi Pesquila. Ikke noe interessant. Ja vel, da drar vi til Vermeier da. En tropeparadis, ja. Ikke verst. Da lander vi. Jeg har gjort en valg før valget. Jeg skal velge Diara og Tali. Commander, I'm reading a signal. Must be our Salarian control team. Check out those defense towers. Drop the Mako. We'll go in hot and take them out. I'll get you in underneath their radar, Commander. You've got a clean drop, Commander. Stay out of range and continue evasive maneuvers until I bring those AA towers down. I know the drill. Meet you at the camp once those towers are online. Joke around. Okay, vi må ta ned noen forsvarstårn, så de driver skytende noe med de. De må jeg ta ut. Ide... Det er kjeft! Nei, det er ikke kjeft, det er livsformer. Det er krampede dyr. Altså, ah.
Hva er det så mange som skyter raketter da? Han er helt kjemma. Nå vet jeg ikke hvilke fiender jeg skal møtte på. Ja, jeg setter på veisperring her, så det er ikke noe problem for Macca. Det er bare dritt igjennom. Ikke så stille, eller? Gud da, det er så vanskelig. Da, det er veldig nære. Kom igjen da, ødelegg! Det er så vanskelig å sikte på. Flott, nå fikk jeg skade på Macca. Bare. Sånn. Det må være noe. Jo, det er en til. Her. Ok, dette må være første stedet jeg skal ta det til for det. Nei. Get wrecked! Nei, ja, dobbelt! Kult. Double kill. Fy fader, jeg må tenke, tenk tilbake. Reparer. Der. Hele Macca nå, og så skal jeg inn her for å underlegge det, tror jeg. Da går vi til fots. Ja, ta. Ta på deg hjelm. Sånn, exoskeleton, er du fornøyd med det? Ja, skal vi se. Squad. Hacking. Ja, ikke noen ting, ingenting til meg. What? Åja, advanced hacking. Nei, jeg finner det til her. Nei, det er sånn. Ja, det er noe der inne. Prøver å stoppe oss. Nei! Det er jeg som er sniper. Hva er vi her da? Oi. Nei, her er noen fine våpne. Kobayalov 7. Det er ghost. Few boosts. Takk, Liara. Ja, det er ingenting her. Ja, da er vi videre. Åh, det er jo en kolossus. Må være forsiktig.
Får kjøre denne veien. Ja, vi er amateur. Armature, mener jeg. Ting her. Der. Åh, vent litt. Jeg må reparere Mako. Jeg er skadet. Enda en kolosser, seriøst? Nei. Ja, der er tårnet. Nei, hvem er det som skyter? Er det noen sniper, eller? Med en sniper. We must find a way to disable their artillery. Ja, det er jobben vår. Her kommer jeg ikke gjennom, så jeg må ut. Nei! Jeg holder på en type feil knapp. Level. Electronics. Throw. Advanced throw. Og pistols. Ja. Ja. Bare desarmere. Aktivere gaten. Gate of our... Ah, ja. Sånn. I'm reading that the grid is down, Commander. On approach to the Salarian base now. Out. Ja. Ready to move on your word, Shepard. Ja. Nå er porten åpen, så han bare fortsetter til basen. Kom igjen, ladies. Enda mer. Fra noen gang i spillet. Open the gate.
Commander, Normandy's touched down at the base, but it looks like we're grounded. The Solarian captain can explain when you get here.